Hei og velkommen til julepanelet. I dag skal vi evaluere 2016. Vi skal se frem mot 2017. Og vi skal snoke i mobilen til Atle Pettersen. Skjer. Logg. Atle Pettersen naken. Har du googlet deg selv? Tenkte du skulle komme opp naken? Mer om Atle Pettersen, googling av seg selv det straks, men først velkommen til panelet, nemlig Jonis, Stine og Vegard! Hei, hei! Halla, nydelig gjeng, ass! Hei, hei. Julestemning, eller? Ja, ser jeg ser det. Dere har god julestemning. Vi har kledd oss ut. Dere har kledd dere ut. Ja, ja, ja. Stine, kommer du til å se på kjendisfarmen, eller er du drittlei alt som har med farmen å gjøre? Morten, jeg var på en måte drittlei før det startet på TV, ja. Men nå skal jeg se på igjen. Du skal se på igjen, ja. Jeg skal se på kjendisfarmen selv, gleder meg faktisk ganske intenst. Og en av gårdsguttene der i år, det er Petter Pilgaard, som forteller om et program fullt av drama, action og intriger, skjer. Min plan er jo å bli mann. Han er jo helt hjelpeløs. Han har gått og svimlet rundt inn i Oslo og vattet tull hele livet sitt. Petter, det ser ut som det blir krangling og drama og action på kjendisfarmen. Det sier seg selv når du har med Lotepus, Kari Jokkesson og Alar, og så slenger du på mannsjovinisten Petter Pilgaard i tillegg, så sier det seg selv at det går en kule varmt. Nei, men altså, mann må være mann, og kvinnfolk må være kvinnfolk. Sånn har det alltid vært, og sånn skal det alltid være. Helvetes forbannende naut. Kari er allergisk mot mannfolk. Hvor mye krangling blir det? Så blir det liksom fysisk slag og sånne ting, eller hva er det som skjer? Nei, det er ikke langt unna, men det blir veldig mye verbale slag da, så det blir mye skriking, det blir mye ukvemsord, og så det blir høy temperatur, og det skal det jo være, hvis ikke så er det ikke noe gøy å se på. Må du slappe av med den store kjeften din, for faen, nei, det her finner jeg meg faen. Jeg har hørt rykter om at du allerede liksom helt i starten havnet sånn skikkelig i klinsj med en av damene på kjendisfarmen, hva er det som skjer da? Det skjedde allerede første natten. Kari Jakkesson og jeg har litt forskjellig definisjon på hva som er greit å gjøre når det gjelder det å dele seng. Jeg trodde jo det var en ledig seng igjen, og der lå jo selvfølgelig Kari Jakkesson ved siden av. Og jeg slang meg oppi der selvfølgelig, jeg er gammel vane jeg, og jeg trodde hun var våken og at det var greit, men hun sov og kunne ikke ta den avgjørelsen selv om jeg fikk lov til å ligge der eller ikke. Så da ble det jo en liten disputt der da, så den, jeg skal by på den. Men vi klarte også å ordne opp til slutt. Og kjendiser har jo litt større ego enn vanlige folk, og da blir det ofte gjerne litt mer drama da. Ja, gjør de ikke det? De vet i hvert fall veldig godt hvordan de vil ha ting. Så det er bra, det skal være sånn. Det skal ikke være smertefritt. Det er kjedelig. Jeg blir jo kjemperedd. Det her går ikke. Vi må heise det flagget nå. Jeg vil at de skal overleve. Jeg vil at ting skal bli bra, sånn at ikke de dør fra oss. For det orker jeg ikke. Skål! Kjør deg, Hånd! Det var kjendisfarmen som kommer på TV rett over nyttår. Herregud, det blir gøy det her da. Ja, det blir, nå gleder jeg meg så mye. Det blir så mye drama. Det er liksom krangling og kasting og Alar og Kari Jakkesson og Lotepus. Det er ikke måte på. Jonis, hvis du skulle havna i en krangel med noen av det her, hadde du liksom gått for Kari Jakkesson, Lotepus, Petter Pilgaard eller hvem tror du er verst? Jeg hadde ikke gått for Kari. Det blir jo veldig gøy TV det her. Men Stine, du har akkurat vært på farmen. La oss få opp et bilde her av årets cast fra kjendisfarmen. Hvis du skal se på det, hvem tror du av det her som har minst sjanse til å klare liksom, å beherske gardslivet i kjendisfarmen? Jeg er jo veldig spent på Alar da. Du er veldig spent på Alar, ja. Det kan jo hende hun tar i tak, men de klippene jeg har sett, når hun sitter sånn rolig eller sånn tilbakeverdent på den treskokken sin, og slapper av i... Du tror hun blir sånn slapper av deltaker? Ja, litt slapper av, altså. Ja. Jeg har faktisk hørt rykter om at Alar leverer jævlig bra i kjendisfarmen. Gjør hun det? Mm-hmm. Ser du en vinner her, Jonis? Altså, Alar, tror jeg faktisk. Du tror Alar? Jeg tror det. Hun er jo en dame som har stått på. Men så jeg... Hun er jo pokerdame. Ja. Og hun er ganske god i poker. God i poker? Veldig god i poker. Pokerdame er på... Ja, men hun er en av de beste i landet vi har. Ja. Men det jeg tenker da, hun er flink til å spille. Her er ikke det Line Meister? Spille, ikke sant? Og det er en fordel der. Ja. Jeg har vært sammen med Tore Pettersson 1,5 år, som er med i kjendisfarmen. Jeg må heie på eksen, ikke sant? Ja, ja. På et eller annet vis. Jeg har jo vært sammen med han Lotepuss. Når var du sammen med Lotepuss da? I fjor. Det var en kort forhold, to måter. Men du er jo ivrig forkjemper for kjendisreality, Vegard. Vegard tror jo hver gang vi snakker om kjendisreality, så sier han sånn, ja, det er mye mer seere, det er mye større rundt det. Det er jo ikke nødvendigvis sant, men hvordan tror du kjendisfarmen kommer til å skille seg fra vanlig farmen?
Jeg håper jo at kanskje de er litt drøyere, at de liksom får lov til å kanskje gjøre litt mer sånn, drikke seg litt drita, litt sånn der, ligge litt med hverandre, og det litt synes... Litt Paradise Hotel. Du tror det blir litt Paradise Hotel inni spennende. Ja, hadde ikke det vært nydelig? Det hadde vært gøy. Se for deg, lar peise på med en eller annen, så kommer Kari Jakkesson inn og bare, what the fuck is going on, you guys? Og vi vet jo alle sammen at kjendisene har jo større ego enn vanlige folk, og med større ego, mer drama. Og hvem er det som dropp den der bomba, den der, do you know who I am? Er det sånn Ben Barkishmo som er sånn der, jeg har vært faktisk! Jeg har min egen krem! Sports Illustrated, hadde jeg vært på fortsatt. Så kommer den første, så kommer jeg lærlig. Men se på pornovideoen min! Men jeg har hørt rykter om at de deltakerne i kjendisfarmen får mye mer betalt, at de får mye mer slack. Altså, det er veldig strengt å være med farmen, ikke sant, Stine? Dere får jo, det er jo sånn, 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 sånn. Men at det er litt sånn rundere kantene for kjendisdeltakerne, har du hørt altså, det? Altså, jeg ser jo for meg at de får så mye. Det var så sjokkerende for Vegard. Det er først sjokkerende for deg, og det skjønner jeg. Men jeg tror de får sjokolade og alkohol. Du tror det? Ja, jeg ser på meg. Hvordan skal Petter Bilgaard klare seg uten alkohol? Altså, det er rehab for de, liksom. Det er det. Ja, for alle kjenner det er alkoholikere. Ja, for de fleste er jo et eller annet kokain. Noe er det jo alltid. Tøysegutt Vegard. Tøysegutt Vegard. Kanskje litt sjokoladealkohol, ikke vet vi. Uansett, vi gleder oss til kjendisfarmen og ser hvordan det blir. Jeg tipper at det blir ganske bra. 2016 har jo på mange måter vært et revet år, men heldigvis har det gitt oss noen nye stjerner på sosiale medier. Vi tok en prat med årets nye kjendiser om nyvunnen kjendisstatus og planer for 2017 skjer. Beste man blir kjendis må vel være at, jeg vet ikke, kjærligheten folk viser meg på gata. Og så ble det jo ekstremt populært på sosiale medier. Hva var liksom ditt mest likte bilde eller video på Instagram? Nei, det må vel være det bildet som jeg fikk av en fan, der jeg ligger liksom liggende i en majonespakke, og det stod ekte majones. Hva var ditt beste sitat fra 2016? Uten tvil, livet er et lære, og mamma alltid lære. Hvorfor ble den hit, tror du? Det er nok fordi det høres så genialt ut, men så har det egentlig ikke noen budskap. Det er jo det som er filosofisk. Du forstår aldri hva budskapet til en filosof er, for du får aldri svaret på det du er ute etter. Derfor er jeg en filosof. Det er en filosof, Majo. Ja, jeg er en filosof. Men noe av det kjedeligste med 2016 var jo at du røyk litt for tidlig på Paradise Hotel, men nå skal du tilbake på Paradise Hotel igjen. Hva skjer? Nei, jeg har fått i oppdrag om å filme portretter. Så jeg skal introdusere årets deltakere. Er det mye fete deltakere? Veldig mye spennende, ja, som skal være med i år. Mm. 2016 har vært veldig travelt, da, spesielt siden mai, når ting tok av da, for min del. Hvor mange følgere har du fått på Instagram i løpet av det siste året? Litt over en halv million. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det er jo helt vilt. Men hva var årets høydepunkt da, hvis du skal liksom, ta ut en ting? Det var jo en liten høydere når jeg den 1. oktober i år skrev en profesjonell modellkontrakt med W Models i London. Hvor mye oppmerksomhet har du fått fra damer eller selv på året her? Veldig, veldig mye. Jeg får jo meldinger tilsendt daglig. Det er mange som flesket det, men det er heftig sextilbud. ja, og gift seg. Det er veldig mange giftemål ute og går. For meg så er det jo å ha mange lesere på bloggen min, selvfølgelig. Det er jo derfor jeg stikker meg litt ut. Mm. Og du har jo hatt et pågående sånn reality show nesten med å følge din vei mot babydrømmen. Hvordan går det med det å prøve å bli gravid? Ja, nå går ikke det så veldig bra akkurat nå. Vi har akkurat fått oss et lite smell, men ja, vi tar juleferie med prøvingen, og så prøver vi mer neste år. Hvilket innlegg er det du har, innlegg eller blogginnlegg du har laget, er det som har fått mest likes? Nå har vi jo giftet oss i år, så det er vel egentlig alt rundt bryllupet. I forkant, klesvalg og valget mitt om å gå alene, og ikke minst bryllupsvideoen da. Så jeg på internett her en dag at dere har et ramme stående opp for et eventuelt barn. Hvordan reagerer folk på det? Litt forskjellig. Noen synes jo det bare er fint og symbolsk, mens andre synes det er litt freaky, har jeg hørt. Liker du å sjokere litt på bloggen? Ja, det gjør jeg. Hvilke planer har dere for det neste året? Lage barn. Det er planen. Det skal ligges hardt i 2017. Prioritet nummer én, ja. Det var en video som bare tok helt av. Det var en sånn The Pressure to be Perfect video, der jeg viste liksom at oss alle føler litt press på å være fin hele tiden. Og den ble eksplodert helt, og alle delte den, og ja,
det var bara helt sinnsjukt. Men hur har livet ditt förändrat sig efter att hela internet började att dela sminkevideon dina? Det är mycket mer arbete nu då med det som egentligen började som en hobby. Och det syns nog är bara gøy, för det var ju det jag ville att det skulle ända upp som då. Men det är ju väldigt käckt då. Har du blivit rik? Nej. Vad ska du 2017? Gønne på fullt med sminkevideo och ska du se upp jobben din? Nej, det är för att se. Det får du tro. Men du ska sminka i vart fall. Ja. Det var noen av de som ble store stjerner i 2016, og det er alltid gøy med nye kjendiser, men vi har jo to andre nye kjendiser her fra 2016, og så er Jonis og Stine. Dere skulle jo vært med i det innslaget her. Jeg vil ikke sagt at jeg er kjendis i år, jeg vil sagt at jeg er hood famous. Du er hood famous, det betyr hood famous. Hood famous vil si at gutta på gata kjenner meg igjen. Gutta på gata kjenner deg. Men det er ikke et husholdningsnamn. Men er det sånn når du går for meg på gata, så er det sånn, Jonis! Nei, ikke her. Ikke her. Hvis jeg er på Grønland, så er det det. Det er det. Men du har jo fått oss å le i 2016, du har sittet på Lindmo og vært flott og folkelig. Det var bra. Hva er det beste med å få liksom nyvunnet oppmerksomhet? Det er at jeg kan gå inn i de fleste... Altså, det her høres veldig trist ut, egentlig. Men før da, så måtte jeg liksom gå alt inn i samtaler og motbevise fordommer. Eller motbevise... Nå blir du dratt inn i det. Nå går jeg inn og bare liksom ikke driter meg ut, så er det bra nok, liksom. For er det stemmer rykte om at man får alt gratis på byen? Å få ligge med hvem man vil? Det er jo mer ting som skjer da. Du får invitert mer og mer drikke og mer gaver, men ellers er jo samme greie. Du er jo blitt en stjerne, Stine. Hva er det beste med å bli trykket til folks bryst? Det er jo veldig trivelig da. Jeg hadde jo ikke trodd at dette skulle skje. Jeg tenkte jo at Olsenmannen skulle bli de store der ute. Men så ble det deg. Og det lille quirky forholdet jeg fikk til Oddvar, det ble liksom... Det er litt av greia, så det synes jeg bare er kjempehyggelig. Men hva er det mest overraskende, synes du, med å være litt sånn nykjendis? Var det ting du hadde som fordel av du ikke hadde sett for deg skulle komme? Ja, det er litt det der med at det er mye meldinger, det er mye folk som ringer på natta. Også sånne små kids som kommer bort som bare klemmer de meg. Det er veldig hyggelig, altså blir bordet litt stresset. Men når du ringer på natta, er det booty calls, eller er det... Nei, det er alt mulig. Ja, det er alt mulig. Rett og slett, du har mye å velge i. Det er mye. Livet er et koldt bord. Det er vitt spekter av koldt bord. Vitt spekter av koldt bord. Men her er jo 2016, Vegard. Bruk kjendissynskheten din til å fortelle meg hva som skjer i 2017. Jeg kommer til å oppnå mye fint og flott, og jeg har... Det er så gøy. Når vi snakker om nye kjendiser, så ser jeg bare Vegard sune litt på siden. Ikke glem meg! Ikke glem meg! Vegard har store problemer med at andre kommer og får oppmerksomhet. Han er så kippet. Ikke! Du ble stjerne på Vine når du var to. Ja, jeg har vært i gamet lenge. Du har vært i gamet lenge. Hvem som kommer til å bli store i 2017? Store, flotte mennesker. Jeg har liksom sånn, de er jo store allerede, men jeg er liksom en litt sånn der at alle skamskuespillere kommer til å blow up enda mer. Det var en dårlig, selvfølgelig kommer skamskuespillere til å blow up. Nei, men det er jo ikke sikkert, for det er jo ikke alle som gjør det. Nei, det er sant. Det er jo ikke alle som gjør det. Men de vokser jo som et helvede på sosiale medier om dagen. Hvem tenker du mest? Hvem er du mest på? Hvem er den store stjerna 2017 fra Skam? Ulike folk. Ingen annen konklusjon enn å si... Ja, vet du hva? Det er ingen annen konklusjon enn å si hurra for ulike folk, hurra for at dere har blitt nye kjendiser, hurra for nye kjendiser. Vi gleder oss til å se hva 2017 har å bli på. En ting som skjedde i år, det var jo at Vegard begynte å snoke i mobilen til norske kjendiser. Hvem har du snoket i mobilen til denne her uka, Vegard? Det er en jeg ligger med før, og det er Atle Pettersen. Ja, veldig interessant. Det var helt nydelig, ja, selvfølgelig. Dette er Atle Pettersens snoke-mobil. Se på det. Åh, jeg er jækla nervøs nå. Jeg har fått kontroll over din mobiltelefon, og det har vært en drøm lenge for meg personlig. Bilder. Der begynner jeg. Mye av meg på trening. Der begynner jeg. Altså, jeg er jo så narsisist. Altså, her kommer jeg rett ned her, vet du. Rett på nippel. Der står du alene i garderoben. Ja, hvor kleint er ikke det? Det skjer veldig fort, for det er sånn, nå er det ingen her, ok. Ok. Og så er det land som ingenting. Ja, men det er uendelig. Det er så kleint. Ja, det er veldig kleint, gutten. Og se her, ja. Se på han. Rolig throwback. Se da. Litt tjukk, litt svett, litt blank i panna, litt rødsprengt. Forkastelig type. Logg. Atle Pettersen naken. Har du googlet deg selv? Tenkte du skulle komme opp naken? Kom du opp? Jo, men det er det som er fascinerende, at noen ganger, jeg googler meg selv veldig ofte, og da, når han skriver Atle Pettersen, så kommer naken er det første Google-søket. Å ja! Og da tenkte jeg, ja, må jeg se, og da kom det her for eksempel opp, som jeg synes var meget interessant, som jeg hadde glemt. Det var et godt minne, Morten Ram. Balla til Morten Ram. Å ja, det er ikke deg, liksom. Nei. Ari Ben om skilsmissen. Jeg er litt interessert i Ari Ben her. Du, jeg er sånn agurk. Å, herregud, her kommer igjen, Atle Pettersen. Ja, her har jeg googlet, vet du. Men det finnes en strek, ikke sant? Og du har gått litt over den på det å google seg selv. Jeg er veldig glad i meg.
Okej, söka här nu. Sex. Herregud, nu har du sett sex massa steder. Oj. Vad är det här för något? Jo, Sex on Fire, det är för det där låt jag synger. Sex on Fire call. Oh, ja. Det är därför det där så mycket sex. Oh, ja, men då beskriver du att det är knullande. Oh! Vem är det? Det är kärsten min. Oj. Ursäkta. Vad heter det? Snapchat. Följer du mig? Nej. Nej väl, din nörd. Lägg dig till. Jag lägger mig själv till, ja. Så. Så. Då kan vi bli bästa vänner. Bara hyggligt. Sända nakenbilder till varandra. Yeah! Atle, ikke si sånn! Ok, jeg kan gjøre det. Jeg skal alltid legge et bilde av meg selv på motstånd. Sånn. Så med et hjerte som jeg også pleier å gjøre. Litt sånn, se på meg. Ja. Tør du å dobbeltlake? Er det virkelig alt du klarer? Hvor er alle kjendisene? Chartersvein. Chartersvein, ja, han er gøy da. Ja, ja. Marcus Bailey. Ja. Stian Blipp. Ja. En sånn kjapp melding til Stian. Hei, gutten min. Miss you. Det kommer han til å faktisk tro. Kroppen din er nydelig. Ja, der tror han ikke på at det er meg lenger. Hvem er det du har ringt i det siste? Sist brukte? Stian Blipp? Katrine, hvem er det? Det er kjæresten min, da. Oh, ja. Jeg ringer henne veldig ofte, som du ja, sier. Faen, du er trengende, ass! Ja, jeg vet. Herregud. Jeg prøver å ringe. Hallo. Hei! Hei, det er Atle her. Du, jeg bare lurte på, jeg har litt problemer med det forholdet her, jeg. Skal jeg være ærlig? Skal gjøre liksom sånn mye singing in the rain i 2017 og bit for bit, og jeg ikke sikker på om jeg klarer det. Nei, bare tull da. Si at du elsker det. Det passer egentlig fint. Jeg foretrekker egentlig litt sånn på gutter som ikke er så innmari veltrent. Ja, det kan du se! Det kan du se! Og Blipp svarte! Blipp svarte! Aha, takk! Ok, Atle, tusen takk for at jeg fikk lov å snoke på mobilen din. Jeg fant mye nydelig. Bare hyggelig. Hadde egentlig lyst til å se litt penis, men det får jeg vente med. Ja, jeg får vise deg etterpå. Jo. Det var Vegard som snoka i mobilen til Atle Pettersen, veldig bra. Jeg blir alltid så nervøs til siden av Atle Pettersen. Ja, det blir det. Han er jo så pent. Det var jo veldig mye flotte, nakne, lekkere bilder der. Stine, fremdeles single? Fremdeles single. Kunne det vært en mann for deg? Du er inn til trening og flotte kropper og sånn. Ja, men karen har jo kjæreste. Hæ? Han har kjæreste. Og du ja, er ikke en homewrecker? Nei. Nei, det er det ikke. Jo, det er jo. Nei, jeg kan si mye om Stine Harte, men homewrecker er det ikke. Det er ikke. Nei, faktisk ikke. Jonas, har du like mye nudes på telefonen din? Sikkert. Har du? Jeg hadde ikke lite telefonen min til Vegard i hvert fall. Du hadde ikke gjort det. Det hadde heller ikke jeg gjort. Du kan stole på meg, altså. Slette Atle ting før han ga til. Det vet jeg ikke. Det håper jeg noen gjør, for de kan jo ikke vise meg det drøyeste, liksom. Nei. Det hadde jo ikke jeg gjort heller. Men Vegard, du har jo vært, Vegard var så på kontoret en uke her, var veldig stolt, for han hadde vært på turning med Atle Pettersen, som Atle har lagt ut på sin egen YouTube-kanal. Veldig gøy. Du var jo veldig flink og veldig imponert, ikke sant? Ja, fy faen, veldig nydelig. Ja. Men bortsett fra at du blir imponert over deg, Vegard, så var det én ting vi la merke til i den videoen fra turninga. Vi kan ta en liten titt på det. Se her. Nei! Ærlig talt! Hva? Jeg blir jo gæren! Ja, jeg skjønner det. Ja, ja, ja. Har du på seg silkebokser? Hva er greia? Hva er det? Hva skjer der? Hva skjer der? Ja, men du var jo dusja med det etterpå. Ja. Så jeg skjønte jo at det var greia. Ja, ikke sant? Jeg ble jo veldig tungt liksom, foran på penisen. Det var veldig tungt. Var det tungt foran på penisen, rett og slett? Jeg ble jo veldig nysgjerrig og måtte bare ringe Atle og høre sånn, hva i all verden er det du har innom shortsen der? Har du verdens største? Hva skjedde? Det her er Atle sitt svar, skjer. Morten, bare tørk sikre og slapp helt av, for det her er nok bare senderen på mikrofonen som jeg har i lomma. Det visste jeg egentlig, men jeg var liksom, herregud, det er det jeg visste! En kvadratisk penis. Er det noe nytt? Så hopp på det. Men vet du hva? Jeg trodde jeg skulle vise at jeg datt. Jeg så den videoen, det var veldig gøy. Du så en fyr som satt i rullestol før, som har bare gått og skal trene på å gå, og ikke klarer det. Det er det du så. Kan man gå på YouTube eller på Instaen din for å se? Ja, ja. Men vi skal hvertfall, altså dere folk som er inne i businessen, filmes en del og sånt, dere må passe på det der faktisk, for jeg har gått på samme smell selv, gjorde et sentimentalt intervju på TV 2 med Dagfinn Enerli, og morra hans gikk langs strandkanten. Se hva som skjedde her når mobilen min lå i lomma der. Det var ikke bra det heller, altså. Kom få opp bildet. Ser ikke bra ut! Se her. Det der er ikke en telefon! Det der er... Hva slags telefon er det? Er det en avlagt?
Det der var nei, den er ikke Der var mitt med sender, jeg lover deg. Det der er oksen fra Stjørdal. Det er der, på det. Det der ville du vise oss. Det er bare en fin måte å skryte på det der. Se på telefonen der, bare den lange kjøttpløyta av en telefon liksom. Jeg skjønner ikke hva du sier, da. Det er mikrofon og sender inn i lomma som lå litt sånn skrå, ikke sant? Da ser du som man har. Hvordan har du lagt den mikrofonen i lomma? Og hvis det der ikke er en telefon, så er det ikke dårlig reklame. Det er ikke det, ja. Det er helt rettig. Ja, ja, vi får lar det være mystisk. Neida, det var en mobil. Konklusjon. Vi konkluderer med mer mobilsnoking. Veldig gøy. Og, med, og bare fortsett med mikk og mygg i lomma. Det ser jo i hvert fall ganske hardt ut. Snart er det et nytt år, og nytt år det betyr nye TV-programmer. Eia, det er TV2s nye storsatsning, der de har plassert en rekke damer på en øde øy, der de må overleve helt alene. Har ikke noe mat, ikke noe vann, ikke noe folk rundt seg. Må til og med filme hele greia selv. Og så møter de sjukt skumle dyr, for eksempel denne alligatoren selv. Se, der er mannen. Det er i snarra. Vi har. Å, fy faen. Ok. Oh my god. Anette og Nada er med i øya, og så finner dere en kaiman, en slags krokodille. Hvordan var det? Det var et høydepunkt. Det var veldig gøy. Det var jo et vilt dyr som nå er litt sånn farlig og litt sånn skummelt. Så var da er det ekstra gøy å prøve å ta dem. Nada, du var jo med som, altså som deltaker, og du var med og filmet. Hvordan var det for din del så på kamera der og se denne lille krokodilla komme? Du, det beste for min del var jo hennes reaksjon. For det er jo sånne ting vanligvis når jeg jobber med TV, så er det jo sånne type følelser, reaksjoner, de ekte øyeblikkene man leide etter. Og akkurat reaksjonen til Anette var jo det beste jeg noen gang har opplevd, egentlig. Jeg griner. Jeg hadde så lyst på den, og så bare, det var, jeg tenkte egentlig ikke noe annet enn det. Tenkte etterpå, så jeg tenkte litt sånn, kunne kanskje tenkt litt konsekvenser eller noe sånt på forhånd, men det gjorde jeg ikke. Jeg var bare, for å ta den. Nei! Men den her, den sitter jo ikke. Snarere er feil. Hvordan drepte du den da? Jeg tok den med kniv. Nei, kom igjen. Og stram. Nå. Og kom igjen. Der. Jo, Marianne bytte med meg nå. Nå må du holde hardt. Og så bytte Mari med Anki. Ja, men kolde ikke bare ta god. Nei, bytt. Nei. Nei, fort. T-skjorta. Vi tar den her ned på høvet nå. Anette, bare ta den da. Det var Øya som startet på TV2 over nyåret. Stine, jeg fortalte meg noe veldig interessant under innslaget her. Du skulle egentlig ha vært med. Ja, skulle egentlig vært med. Fortell! Du, jeg var i en sånn liten søkeprosess der. Søkte og kom på audition, og vi skulle løse en del oppgaver. Ja. Men jeg føler at jeg hadde ikke kledd jungelen. Du, uten mat, skjønner du? Det hadde ikke vært greit. Men ble det Farmen i stedet for? Ja, det ble jo mye senere da. Så ble Farmen i stedet for, så jeg er glad at jeg havnet på en gård i stedet for... Bedre havnet på en gård enn på en jungel, ikke sant? Så konklusjonen må være at gøy med nye programmer, så er det jo gøy at Stine var med på Farmen, ikke? Ja, for det funket jo veldig bra. Det funket, eller? Vi i panelet, vi elsker jo Tabba, også på SMS. Vi har snakket med norske kjendiser vi om Tabbe på SMS, Messenger, Snap og sånne ting skjer. En gang skulle jeg prøve sånn, litt sånn snilt dumpe en, som jeg hadde datet litt. Og så skulle vi gjøre dette i SMS, siden det ikke hadde gått så veldig langt. Så jeg skrev tre forslag til venninna meg, sånn at hun kunne velge det som var best da, og snillest. Men så sendte jeg alle tre forslagene til han. Hva svarte han? jeg tror ikke han svarte. Men det ble slutt? Ja, det ble det. Så det funket på en måte da. Tips. Da skrev jeg til min mannlige sjef på jobben. Hva jobber du med? Jeg jobber i psykiatrien, så det er liksom, var det like før jeg ble lagt inn, tror jeg. Du var jævlig veldig deilig å kysse. Så var det da til sjefen min på jobben, og da var det litt beinhardt å gå på jobb. Hva fikk du svaret? Tror jeg. Er du full? Tror jeg skrev også, er du full? Så måtte jeg svare ja, for det hjalp litt, liksom. Jeg har en snap-tabbe. Hva skjedde? Jeg skulle sende bildet til kjæresten min her i fjor. Og vi satt nå og snappet litt sånn, ja, sånn, uten klær. Og, og så stod jeg bildet av meg, og det var ikke det at jeg visste puppene mine. Det var ikke det som var verste, det var ansiktsuttrykket som var det verste. For det var skikkelig sånn fjortis med trut munn. Og skulle jeg sende det til han som jeg satt og skrev med da. Samtidig hadde jeg fått inn en ny snap av en annen igjen.
Og det var jo ikke jeg klar over, så jeg trøkte jo på kontakten som lå sist i den lista der. Og da gikk det rett til svigersøsteren min. Herregud hvor det skjemtes da. Jeg hadde kjæreste, og han var lagret på telefonen som mannen min. Og så hadde vi hatt en veldig hyggelig morgen, og så skulle jeg sende han en melding. Hyggelig morgen, det er litt sex, eller? Ja, det er litt sex på morgenen, og så skulle jeg sende en melding litt ut på dagen, at det er sånn fin tiss, sånn blunkefjes. Og så var han jo lagret som mannen min, som da stod rett ved siden av mammaen min på telefonen. Så det var mamma som fikk den fin tissmeldingen. Så nå har jeg lært, da, nå lagrer jeg folk på navn. En venn av meg, en komiker, skalla komiker, og, som spiller i Nobel. Jeg våkna opp en dag, og da hadde jeg fått noen... snaps, og der har han sendt meg bilder av pikken sin, da. Klassisk dick pic. Blir det godt? Nei. Jeg føler veldig med dere jenter som sier at dere ikke liker det å få sånt. Så jeg vet akkurat hvordan dere har det, fordi André spammer meg med pikken sin ofte. Det var noen kjendiser som hadde dritt seg ut på Snap eller SMS eller sosiale medier. Det er gøy alt. Det er gøy alt. Det er veldig moro. Har du hatt noen tabber på SMS-fronten noen gang, Jonas? Jeg har hatt mange tabber. Har du? Hva er den beste? Den beste tabben er uten tvil den jeg gjorde forrige sommer. Da var jeg ikke bare single, men desperat. Ja, det er jo ofte en... Det er ofte en fin kombinasjon. Ja. Og det jeg gjorde var at jeg da tenkte at liksom, nå skulle jeg helgardere. Så jeg gikk inn på Facebook, og så skrev jeg liksom, på notatblokk sånn, hei. Hva skjer? Spørsmålstegn. Ja. Og så blunkefjes. Og så tok jeg og kopierte det her, og så pastet jeg det til mange forskjellige. Ja. Og så skulle jeg liksom følge opp alle svarene jeg fikk. Ja. Du ville ha damer. Yes. Men jeg presterte å sette opp en gruppesamtale. Klassisk! Og det var veldig, sånn, veldig sånn, en kombinasjon av mennesker i den gruppesamtalen også. Det var sånn, jeg kunne ikke avslutte gruppesamtalen. Jeg kunne bare forlate den. Så det men play-on-back. Men forlate mange mennesker i gruppesamtalen, så bare, Jonas har forlatt denne samtalen. Bare sånn, nå kan dere fortsette å prate. Men ble vi krenka, eller spilte vi tilbake med... Jeg forlot gruppesamtalen. Du forlot gruppesamtalen. Jeg, og jeg angrer egentlig veldig, for jeg tror, eller håper virkelig, de satt igjen og bare var sånn, hva faen er Jonas? At de bare står og brukte gruppesamtalen på å snakke dritt om meg. Ja, vi har en redaksjon som har blitt sett det samme med nesten. Havnet i gruppesamtalen? Havnet i gruppesamtalen. Stine, har du hatt noen trigger-happy-tabber? Nei, men det var jo litt nylig da, med deg, hvor du spør om jeg har lyst til å komme hit. Og så sitter jeg kompisen med bilen min, og jeg bare, skal jeg på VG? Ja, okay. For da hadde jeg sendt deg melding om du vil sitte i panelet her i dag. Ja, ikke sant? Så jeg bare, ok, så sitter jeg dette, diskuterer jeg da med kompisen min i bilen, bare, skal jeg gjøre det? Skal jeg være litt sånn mediehore og bare dra dit, liksom? Må gjøre det. Og sender jeg lydmeldingen til Morten. Ja. Skal jeg være mediehore og dra til VG? Lydmelding. Utrolig offensiv. Ja. Jeg bare tullet litt. Ja, men du var nydelig. Ok, jeg skal bare kjøre mediehore, Morten. Kjøre mediehore. Ja. Har du noen dick pics ute og florer, da? Nei. Ikke noe? Å, se på det lyvetrynet der. Morten, du har sett masse opp mellom. Jeg har aldri gjort det. Ja, første gang jeg lastet en Snapchat, så var jeg sikker på at Snapchat var for det. Ja. Og jeg tror alle som lastet en Snapchat første gang tror. Og da hadde ikke jeg vært på Snapchat et år, mens folk hadde kommet seg i gang da. Og så hadde jeg fått Snapchat, så var det en gang bare hjemme. Så tenkte jeg skulle ha det litt gøy da. Så tok jeg liksom, mobilen til kompisen min, som også var somaler. Og så tok jeg liksom, mobilen hans inn på badet, så satte jeg opp sånn stearinlys, og masse pyntet det opp. Og så tok jeg en sånn dickpick fra en perfekt vinkel. Og så sa jeg blomkefjet, og så sendte jeg det til alle damene på Snapchat med hans. Og så tenkte jeg, så sa jeg til han, du, når jeg har sendt Snapchat av en svart penis fra din mobil, lykke til. Og så måtte han forholde seg, og han kan jo ikke si, det her er jo ikke meg, ikke sant? Så han bare sa til noen få folk at det her var meg, og da ble det printscreenet. Det ble, så den er ute på internett? Den er ute i, for du er i Porsgrunn by. Den er Porsgrunn, Men det var et veldig bra bilde. Er dere venner i dag? Meg og kompisen? Ja, vi er gære. Men da så bra bilde. Enda bedre venner, tenker jeg. Ja. Vegard, du har ingen tabba på samvittighet. I don't do that, okay? I'm a safe person. Jeg hørte noen av det. Alle store kjendiser sånn som meg må passe på. Du må passe på, ja. Du har jo 12 managere bak deg som passer på. Konklusjon, gøy med tabba. Fortsett med det, selv om du, Vegard, da ikke har noen, selvfølgelig. Det har du jo. Jeg har ikke det! Har du? Vi i panelet, vi digger talentkonkurranser, og spesielt artig var det at vinneren av årets finske talenter, som heter for Anton Puanti, vant hele konkurransen med å lage fiselyta med øynene. Ganske barnslig, men ganske artig. Se her. Thank you.
Det var Anton som var vinneren av Finske Talenter. Det bekrefter alle mine fordommer mot Finland. Ja, nei. Bekrefter alle dine fordommer alle mot Finland? Fordommer. Du en fordomsfull type. Jeg lurer på hva som har skjedd i Finland. Og når jeg ser, det første ting jeg ser fra Finland, og når jeg ser en fyr som står og promper med hendene til en forsamling som jubler. Da tenker Jonis, vi flytter til Finland. I bakgrunnen, så er det bare sånn, det er det som skjer i Finland. Det er Finland, faktisk. Rett og slett. Ja. Vi må rett dit. Det er det vi snakker heller ut, liksom. Stine, har du et skjult talent som du kunne ha dratt på en artig talent? Konkurranse. Å herre fred og gud, ingen skjulte talenter for utenom at jeg alltid gjør pushups til fylla. Du gjør pushups til fylla? Ja, det er pushups til fylla. Bare mange, bare mange eller sånn klapp pushups. Nei, ja, ja, det, det kan gjerne være. Men da kunne du jo vært på fylla med deg, Stine Hartmann. Nei, men hun er gøy. Det er sånn, kom igjen da, pumpe! Så akkurat du trenger en PT, så jeg kan være din PT. På fylla. Ja, men ikke på fylla. Fylle-PT. Hvis jeg får lov til å sigge, drikke og pushe. Ja, det gjør vi. Men Jonas, hvis du her bekrefter dine fordommer mot Finland. Hvis du skal velge fritt fra humorhodet ditt, hva vil du si norske talenter da, over jul? Tunge... Oi! Hva sier du? Jeg har tungetriks herfra til helvete. Hva skal jeg gjøre sånn? Hva skal jeg gjøre sånn? Så jeg er Norges beste på tunge. Du har helt syk tunge. Tusen takk. Men jeg skal gjerne melde meg på norske talenter. Eneste jeg synes er så kleint da, er at hvis du melder deg på med et jævlig bra talent, så er det sånn, du må følge opp talentet neste runde og runde etter. Så jeg kunne liksom ikke... Men du må begynne med et sånn sakte tungetrikk, sånn bare eskalere og eskalere. Jeg tror jeg vil gjøre tungedans. Tungedans må du høre ut. Og så danse til en ny låt hver gang. Da hadde det vært litt spennende. Å herregud, ingen konklusjon annet enn at vi håper. Altså, vi må melde på Jonas på norske talenter, og så må vi vinne med den tunga di, ikke sant? Jeg kan ikke noen ting. Mange venninner mine kan liksom ta tommeren ut av ledd sånn k-k-k. Nå snakker vi om Jonas sitt, eller? Åja, unnskyld. Ikke om du kan trykke. Jeg kan ikke trykke, jeg kan ikke trykke. Du er så veldig større kjennelse enn det du er, Vegard. Herregud. Famous harm, ass. Er ikke jeg fantastisk? Ingen her vet at mitt favorittprogram i hele verden, bortsett fra Grey's Anatomy, er hver gang vi møtes, og snart er det januar, og snart er det en ny sesong, og jeg gleder meg helt sykt. Og enda gøyere er det at vi i panelen nå har eksklusiv førpremiere for første program, nemlig at dansken syng for Benny Borg skjer. Min venn og jeg, vi dro vår vei for å se på USA. Hadde hørt at alt var større der, så vi følte vi måtte dra. Vi pakket gitaren og bassen, bestilte billetter på billigste klasse. Men midt opp i kaoset glemte vi penger. Tenkte det ordner seg sikkert så lenge. Vi har med gitaren, plekter og strenger. Hiket til Nashville, kom ikke lenger. Gikk inn på en bar som var rett ved å stenge. Sa vi ville spille for pils og to senger. Sa det var greit, så lenge det fenger. Og det er låter som gjestene kjenner. Vi tok frem gitaren og spilte en sang. Da vi hadde sunget til, kom en mann. I love Norwegian country. And I like the way. Cause all country music around the world will always be the greatest thing. I love Norwegian country and the sound of your guitar. It reminds me of the greatest country stars. Han sa han kjente en kar, den største høsteren som var. Han tok oss med ned en lang korridor og inn på et trygt lag på honningkontor. Der satt en kar med en cowboyhatt, svær bart og sigar og strekk på en kapp. Han ba oss å spille det beste vi har, så vi spilte for livet på bass og gitar. Så lyste han opp og ropte, der satt den, pælma sigaren, hatten og katten. Brød ut i dans, begynte rop og skrike, de gutta der de skal gjøre oss rike. Han tok frem kontrakt og en pen, og selvsagt signerte vi den. Han dro frem litt whisky og brande vann, vi skålt i sprit mens mann sa. Norwegian country, and I like the way you sing. Cause all country music around the world will always be the greatest thing. I love Norwegian country, and the sound of your guitars. It reminds me of the greatest country stars. Neste dag da vi sjekket kontrakten vi hadde fått av mannen med hatten, så vi det sto noe med knøtt liten skrift. Og knøtt liten skrift, det er alltid noe dritt. Det var så sleipt å tro ikke at den går an. Vi hadde gitt bort låta vår til Bjøro Haaland. Så fikk
Norwegian country, and I like the way you sing. 'Cause all country music around the world will always be the greatest thing. I love Norwegian country, and the sound of your guitars, it reminds me of the greatest country star. Oh, it reminds me of the greatest country stars. The greatest and the one and only. Det var meg og Fettes med dansken som sang for Benny Boy. Koselige greier, ja. Det er folkelig. Ja, folkelig å koste, Martin. Det er folkelig. Er det. Vi kan få opp et bilde her over årets deltaker fra hver gang vi møtes. Altså, det er jo en jovial gjeng som er med på gården i år. Altså, vi har Margit Berger, vi har Eldar Vågan, vi har Hanne Sørvåg, Benny Borg, Ina Maria, Åse Klevlab. Er ikke måte på. Hvem tror dere kommer til å rise and shine mest fra årets sesong? I fjor vant jo Eva Vjell Skram hele greia. Jeg tror fyr nummer to fra venstre. Eldar Vågan, tror du rett og slett. Vasselina også krever han. Jeg har troa på medtrønder Margit Berger, for hun har en nydelig soft stemme. Er du trønder? Ja, ja, men jeg er bare helt unntvannet. Ja, det er helt jævlig. Men det er en slags dårlig kombinasjon. Ikke sant? Det er funker dårlig. Eller Hanne Sørvåg. Eller Hanne Sørvåg, ja, ikke sant? De kommer til å få den viral hiten fra hver gang vi møter. Margit Berger kommer til å få samme funksjon som Eva Vjell Skram hadde i fjor, føler jeg. Ja, rett og slett. Ja, det tror jeg, ja. Jeg gleder meg til hver gang vi møtes som bare det. Dette blir råbra. Jeg gjør det selv. Du gjør det selv. Jeg ser for det. Men vi kan ikke også oppsummere 2016 uten å snakke om Skam, for Skam har fått oss nesten til å bli helt bananas denne sesongen. Sesong 3, du har laget highlights, Vegard. Fy faen helvete, for først, det er så jævlig at sesong 3 er over. Ja, det er det. Homs er slutt, Morten. Homs er slutt. Men jeg har kåret de fem, er det de fem? Ja, fem, ja. Ja, høydepunkt, se på det. Å, Gud. Nå som året snart er over, så tenkte jeg å ta litt av oppsummering av de beste øyeblikkene fra favorittserien vår, Skam. Altså, denne sesongen har virkelig satt sine spor i sjela vår, i hvert fall i min. Altså, helt først må jeg bare ta for meg de helt fantastiske klinescenene. Oh, helga mat. Jeg er en av mine favorittscener av alle. Det var helt nydelig. Jeg gråt og rista. De andre scenene var også veldig bra. Det første kysset i bassenget, for eksempel, det var episk. Og Even som kommer inn under forset til Isak og går rett ned på huk. It was amazeballs. Høydepunkt nummer to, den fantastiske talen som Eskil ga, hvor han knuste Isaks fordommer og brekker ned homohistorien på 1, 2, 3. Nytt. Om de som har tatt på seg tight som mascara og gått ut og slåss for retten til å være den de er. Neste er en liten tabbe som vi plutselig fant, nemlig at Jonas presenterer seg selv som Marlon da han hilser på Even for første gang i gangen på skolen. Marlon, gutta. Hør nøye etter. Marlon, gutta. Marlon, gutta. Nummer 4. Jeg digger når Vilde blir sånn, men herregud, hvem er det vi skal ligge med da når dere ligger med førstisjentene? Ikke sant? Bare helt rot i systemet hennes, og så kommer Magnus med et veldig gøy svar. Likte det. Altså, jeg kan godt stille opp hvis du vil pule, liksom. Sist er da Isak sa til Jonas at han er homofil. Altså, Jonas er så nydelig i dette klippet. Han er helt avslappet, spiser kebaben sin, og har en veldig rolig og god reaksjon. Er det meg? Nei! Dei! Nei. Ja, folkens, den tredje sesongen av Skam er slutt. Vi går inn i en tung tid, men det gjelder å finne lys i hverdagen. Plutselig dukker det opp en ny sesong med Sana i hovedrollen, kanskje. Eller Vilde, eller meg, hvem vet. Altså, god jul og godt nytt år! Det var Vegards oppsummering av sesong 3. Nydelig greier, ass. Ja, det var en flott sesong. Men vi må jo snakke om det med en gang. Hvem får sesong 4? Altså, den kommer i februar, mars, april en gang. Stine, hva tror du? Jeg tror kanskje Sana. Du tror Sana? Ja, ja. Men det er moment to shine. Ja, moment to shine, er jeg enig. For hun har vært ganske mye med. Ja, bygde noe opp, eller? Skjønner du? Folk spekulerer jo vilt i skamgruppen på internett. Noen mener at det kan være Eskil, og andre mener at det kan være Linn, fordi at Nora Eskil skrev en sms-tråd at 2017 blir ditt år. Altså, det er liksom små hint. Vegard, hva er din følelse nå? Altså, jeg håper seriøst på Sana at det plutselig at det klikker helt for det var veldig mye gøy der. Ja, ikke sant? Så vi håper på Sana, rett og slett. Sana er kul, ass. Sana er så boss bitch, hun. Jeg vet det. Ja, hun er det. Jeg har sett en sesong 1, det kan jeg si. Jeg synes det er veldig bra hvordan de har skrevet Susanna-karakteren. Ja, og det er for det. Jeg synes hun er en veldig kul karakter. Hun slapp. De er jo ikke en sånn stereotypisk muslimsk jente som er kjipt, da. Hun er kul. Bossy bitch. Helt muslimsk jente. Bossy bitch, helt rå. Da er vi enige om det, da. Sesong 4 til Sana. Da trenger du ikke å konkludere, Morten. Nei, trenger ikke å konkludere. Sesong 4 til Sana. Hurra, gleder oss masse.
Det var faktisk det vi rakk for denne her lille stunden vår sammen. Vi har sett litt på 2016, vi har sett litt på 2017. Det var veldig hyggelig å ha dere på besøk. Veldig hyggelig å være her. Vi har jo bedt om kjendisselfies, det får vi fra dere som ser på hele året. Det har vi liggende i banken nå. Og nå har vi fått fra Max Marius, som har møtt selveste dama som jeg er veldig glad i, Jenny Jensen. Ikke verst. Ja, hun er en jovial dame. Jeg har et bilde med P. Sandberg, kan jeg sende det? Ja, det er, send det til oss. VGTV Rampelys, innboksen der. Vi tar imot kjendisselfies, både fra Jonis og alle sammen. Brita, hun har møtt Katrine Sørland. Veldig flott bilde, Katrine Sørland. Muna, faktisk, møtte Little Mix via en konkurranse vi hadde. Det er en bra gjeng. Det er bra, vet du. Ja. Little Mix er stor. Luna? Ja. Nei, Muna, mener jeg. Oh, ja. Muna. Ja. Og Maria, vet du hvem hun møtte, Vegard? Nei. På byen? Nei. Gjetta. På byen? Ja. Hvem da? Deg og... Meg og... Ulrikke Falk! Å, herregud! Hashtag goals, hashtag welcome. You're welcome. Spot goals. Tusen hjertelig takk for at du så på. Tusen hjertelig takk for at dere kom. La oss ta litt av kjendiselfie. Nei, vi skal ta kjendiselfie. Godt nyttår!